Hvorfor deltar du på Birken? Oi, du, vi så dårlig form har jeg funnet ut at vi må ha sånn treningsmål. Og da bruker vi Birken som et treningsmål. For å komme i bedre form. Ja. Hvor mye satser du på ski? Gått på ski i 2 måneder. Og siste skituren før det, det var for 20 år siden. Så jeg kan ikke si at jeg satser så mye. Men jeg skal prøve å komme over fjellet. Har du trent mye for renn, eller? Ja, som sagt, i 2 måneder. Så man bør nok finne seg nye mål etter at Birken ferdig nå, så kanskje den kommer i bedre form. Hvor mye satser du på ski? Trent til Birken? Ja. Har gjort. Ikke noe annet enn det. Helst er det bare sånne påsketurer. Ja. Tror du du kommer til å få en bra plassering? Nei, går ikke for plassering i hele tatt. Det går bare for å komme over fjellet. Ja. Driver du noen andre idretter enn ski, eller? Du, nå jeg så gammel at jeg har begynt som trener i stedet for. Så nå trener jeg andre i stedet for å gjøre noe selv. Så de siste 20 årene så jeg lukket på sofaen og synes det har vært fantastisk. Ja, da får du ha lykke til over fjellet. Jo, takk for det.